kroppen. Det er første advent i dag, og jeg tenkte å lage noen sånne litt kortere adventsepisoder nå i desember. Jeg har for det første ikke strikket så kjempemye på å si vanlige ting i det siste. Det blir jo mye jul og sånt denne tida, og så går nesten all strikketid til den her teststrikken fra Pickles. Den begynner jo, kan du vise frem når man først begynner å bli noe ut av det. Med ærmer og driver med lommeposer. Og det er den her da, fra Pickles. Det er frist, jeg tror det var 15. desember, så jeg må bare henge i med det. Jeg har også vært på besøk hos Anne i bak kirkefasaden for et par uker siden. Var der en lang helg, og var da blant annet på strikkepodd-julebord. Vi hadde det hos Anne, det var kjempekoselig, både den kvelden og hele helgen. Det jeg satte i gang med der var jo årets julegenser. Jeg pleier å prøve å strikke meg en julegenser hvert år. En fra tidligere år har jeg på meg. Det er rett og slett en forvokst julestrømpe. Den hadde jeg strikket, tror jeg strikket når jeg ble mamma i 2012. Så strikket jeg en så svær julestrømpe som jeg tenkte jeg skulle henge opp da, en til meg og en til gubben. Og så ble jeg liksom aldri til at jeg hang den opp, og så for noen år siden da så strikket jeg bare en rød genser. Og så festet jeg bare denne på. Og den er åpen også, det er liksom faktisk en strømpe. Jeg har fått mye morsommere kommentarer på den, så veldig enkel idé. Jeg så opp. Jeg får skrive det i teksten hvem det var, men det var jeg som nå la ut gratis oppskrift på et sånt juletre som man bare kunne feste på hvilken som helst genster. Og da også veldig enkel strikkegenser, nei, julegenser, hvis man vil lage seg det. Ja, første lys er tent. Nisser og lyslenker og sånn begynner å komme fram fra loft og kjeller og kasser og ja. Det begynner å nærme seg. Det er nesten litt sånn, blir litt sånn lurt i år når julaften er på søndag, for da blir jo 1. desember, nei 1. advent blir jo så sen som man kan være, nemlig 3. desember. Så det blir vel kanskje litt sånn ekstra stress mot slutten, men det blir det vel alltid. Må heller prøve å, det er ikke så farlig er det, hvordan det blir til slutt, det blir bra nok. Ja. Skal vi se, julegaver. Jeg har strikket en del julegaver tidligere i høst. Vi var litt flink og begynte tidlig. Så jeg har strikket 4 gensere faktisk. En til voksen, til en venninne. Også to til en til hver barna hennes, og en til et barn til. Så en voksen genser og 3 barnegensere da. Så det, men det var jeg ferdig med for lenge siden, og så tenkte jeg, da skal jeg ikke strikke mer julegaver. Men når det nærmer seg jul, så er det fort gjort at kanskje man skal strikke det og det og det, og så blir det travelt likevel. Men det jeg har lyst til, eller har fått lyst til, er å strikke et par votter. Jeg har lyst til å strikke et par til mamma og et par til en venninne. Så ville jeg liksom ikke bare slenge sammen noe sånn kjapt glassstrikka greier. Ikke at det ikke er bra nok, men jeg hadde lyst til å gjøre, jeg synes det er morsommere å strikke litt sånn fletter og sånn, så jeg leita. Og så kom jeg da over, se om det var et større bilde av det, jeg ser ikke ut som det var det. Noe som heter Emerge Mittens fra Lisa Park Tomaszewski, tror jeg den heter. Så de tror jeg skal prøve meg på 2 par av samme da. Og så rakk jeg opp en helt ubrukt genser i en helt lys, grå, kanskje litt lilla en slag. I alpaka, for det er så deilig votter. Så det har jeg ganske mye av. Så selv om det egentlig som er sånn type Peer Gynt,
så tenkte jeg skulle ta dobbelt råd av det her, vanlig Sandnes alpakka. Oppreksgarn, så det er klart den er litt tynnere også enn den ville vært som ny. Men da blir den, tenker jeg, blir bare ekstra sånn tjukk og god. Så du bruker samme pinnestørrelse, 3,5, men dobbelt sånn blir den sånn ekstra tjukk og gode. Så det tror jeg er de siste julegavene jeg skal strikke i år. Men vi får se. Kan hende det går fort. Men det som også tar litt strikketid for tiden da, er jo at jeg må jo strikke med en julegenser i år også. Så da har jeg rasket sammen en ny rød genser. Veldig kjapp, enkel, glatt strikk. Og så driver jeg nå og strikker sånne miniatyrvotter. Som jeg da tenkte det skulle bli, ikke 24, men 23 av. Vi ser hvis jeg gjør sånn, om det kanskje syns litt der. For det jeg tenkte da, var at de skulle være en ring, og så i midten så skal jeg da enten ha en julegenser med 24 på. Dette var bare en test, så den er lilla, så det ble mer adventspynt egentlig. Så. Eller kanskje en julestrømpe med litt sånn der litt, har noe sånn der pusete garn. Sånn her, sånn, så det blir sånn ordentlig julegreier. Så jeg prøver jo nå da, jeg tjuvstartet litt når jeg var hos Anne og fikk strikket tre sokker der. Så har jeg en sånn svær pose da, med diverse rester og bling og glitter og alt mulig, som jeg da håper skal bli 23 miniatyrvotter. Pluss en strømpe eller noe sånt. Så jeg prøver liksom å ligge foran da, så jeg har allerede kommet til nummer 5. Og en eller annen grunn så strikket jeg nummer 7 hos Anne. Så da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ja. Så det er den. Så får vi se hvordan det går. Jeg lurte litt på å ha det som julekalender på jobben nå. At jeg tar med en hverdag, og så henger det i en tråd, så kan det henge nedover døra mi. Med en ny vått hver dag. Så har jeg litt presset på meg da. De tar ikke så lang tid, men det er klart det er to farver og mønster hele veien, og jeg vil jo gjerne liksom, sånn på den her, vet du hvor godt det kommer fram, men det er jo litt bling, en gulltråd inni der, og her har jeg brukt sånn paljettgarn, og ja, prøver liksom å ikke bare raske gjennom, men gjøre meg litt flid. Jeg bruker den oppskriften til Dalva. Ikke gratis på nettet. Det er en gammel oppskrift som har fått litt ny vind nå. De vottene har ikke tomler. Jeg synes liksom, det ikke så helt ut som ordentlige votter uten tommel. Så jeg har jo strikket bare opp. Bare lager en sånn enkel tommelkile med 5 masker også. Ja, så det blir jo litt mer jobb igjen da. Men ja, det er morsomt å gjøre det litt ordentlig. Ja. Det var vel kanskje det som var nytt og spennende nå, første advent. Jeg har jo i min vanlige strikkepodd pratet mye om dette røde julegarnet, så jeg har så lyst til å lage noe fint av. Jeg begynner vel å innse at det kanskje ikke blir noe før jul i år i hvert fall. Men det kan hende det blir den koselige julestrikken, så jeg kan sitte og kose meg med på hytta i jula. For jeg har, ja, det ble litt mye annet. Den cardigan fra Pickles blir helt fantastisk, men det er mye strikketid. ja. Og så strikket jeg jo også en, skal vi se, bare ta en øl. For det var jo ei på jobben som lurte på om hun kunne strikke noe til datteren hennes som hun hadde funnet, som hun hadde så lyst på. Så den er veldig moderne nå, sånne lette på tjukke pinner. Så den er, og jeg husker ikke akkurat hva modellen heter, men det er fra hun Siv på, som har den garnhimmelen. Så den har også tatt litt striktid, det er pinne 12 da, så det har gått forholdsvis fort, men sånn som ærmer, pinne 12 og 40 cm er ikke helt favoritt for fingre og sånt, så det er litt knot, men
Den er i hvert fall ferdig og klar til overlevering i morgen. Så det blir liksom noen sånne slenger innimellom da, som stjeler litt av planlagt tid. Men det er jo bare sånn det er når man strikker. Ja, begynner på litt her og der og gjør litt annet ferdig. Ja. Så da tror jeg er ferdig med det jeg hadde tenkt til denne lille korte adventsepisoden. Så skal jeg fortsette å dure videre på lommeposene på den her pickles-kardiganen. Jeg tenker litt på de her damene i strikkeflokken som ikke er noe glad i vrangmasker. Det er nok ikke dette prosjektet for dere, altså. Det er frem og tilbake med mønster på rettsiden og bare vrang tilbake alltid. Så det var litt deilig å strikke ermene, fordi da ble jo annenhver runde rett. Vanskelig å få fra mønstre. Jeg hadde nok valgt en lysere og ikke puste garn, kanskje, hvis jeg skulle gjort det på nytt. Men den blir fin og skikkelig julegrønn, så den er veldig koselig å strikke på nå. Yes. Håper du koser deg i adventstid, så ses vi igjen om en uke. Ha det!